Nordvegen-konsertene handler om å hente frem tanker og tradisjoner fra fortiden som fortsatt bærer relevans i samtid. I dannelsen av kultur er naturen helt sentral, og vårt håp er jo at folk fra disse fire vestlandshavnene går fra konsertene med et nytt blikk på sitt eget hjemsted. I Hugsjå samler vi trådene fra Nordvegen i Grieghallen. Vi vil oppfordre til fordomsfri refleksjon rundt Norge som nasjon. Og så stiller vi spørsmålet, møter vi fremtiden og nye mennesker på en bedre måte hvis vi kjenner oss knyttet til våre egne røtter?